Jo. Da skal du dra ned til Sudan og fortelle vitser, eller? Nei, nei, ikke nødvendigvis. Altså, jeg er ganske nevenyttig. Jeg kan reparere biler. Jaha, ja. Hvorfor står bilen din alltid på verkstedet da? Nei, men altså, jeg er god på å legge om dekk. Ja, men det er bra. Det er bra. De har hatt noen knallharde vintre i Sudan også. Der. Nei, men nå synes jeg du setter det veldig på spissen. Nei, men Rune Erntal, kan du bore brønner? Kan du utvinne energi av metangass? Kan du kurere øyensykdommer, for eksempel? Nei. Nei, jeg synes du skulle holde deg til vitsene dine. Ja, men du skal ikke se helt bort fra at de kan ha behov for litt underholdning der nede, altså. Nei, det er klart det, men du kan jo prøve deg på litt politisk satire, ikke sant? Ja. Kødde med presidenten og se hvor gammel du blir, og... Ja, men altså, det må vel være noe jeg kan gjøre? Du kan det hjemme. Ja, men la oss snu det på hodet. Hvordan ville bare, hvis du var 16 år på nytt igjen, og traff deg selv som 36-åring, ja, hva ville du spurt deg selv om da? Jeg ville spurt, kan jeg få autografen din? Aladdins lampe! Med programleder Knut Nærum! Til Aladdins lampe. Programmet som gjør dine ønsker til virkelighet. Kveldens Aladdin er en 44 år gammel mann fra Minnesund. Ta vel imot Kai Jørgen Josland! Kai Jørgen. Du er en av få som har valgt å ikke ønske på egne vegne. Ja, nei, jeg har det jeg trenger, jeg. Så du ønsker? Ja. Mitt ønske det er at min kone Anne-Lene skal få operert bort ridebukselårene sine. Ja, så det ligger ikke en viss egeninteresse i bunnen her likevel, da? Nei, men hvis det var det som hadde vært motivet, så hadde det jo vært enklere for meg å bare finne meg en snerten 19-åring, så nei. Akkurat. Plastisk kirurgi. Ditt ønske er vår lov. Kai Jørgen hadde ikke gjort det enkelt for oss. Hvordan kunne vi la det bli en overraskelse for Anne-Lene? Hva tror du hun sier når hun åpner? Nei, jeg tror bare hun kommer til å bli så glad. For jeg er mer opptatt av hva hun sier før hun sovner. Ok, nå lander vi. Hei! Jeg trodde du var på jobb. Så det bra ut? Ja, nå har Kai Jørgen gjort sin del av jobben. Så gjenstår det å se om legene klarer sin. Ja, det gjør du helt sikkert. Korpusklinikk, det er der alle kjendisene går. Mens sykepleierne ga Anne-Lene den egentlige narkosen, la doktor Voxholt fram et interessant tilbud. Nei, jeg sier bare det at hvis det er interesse for det, så fikser vi på brystene samtidig. Ja, altså mens hun er bedøvet? Ja, det stemmer uansett fasong og størrelse. Og Kai Jørgen? Du skal ikke tenke på utgiftene. Aladdins lampe betaler uansett. Har dere dem i mor? Oi. Så er det gjort, og du angrer ikke på at du ba kirurgene gi Anne-Lene en ny nese også? Nei, jeg kan liksom ikke angre på det når jeg først har gått så langt. Kai Jørgen trosset naturen for å gi sin kone den største gaven han kunne tenke seg. At hun skulle få sin ungdom og skjønnhet tilbake, pluss litt til. Og nå skal du se henne for første gang. Spent? Ja, det er ikke fritt. Her kommer hun, din egen Anne-Lene. Det kan komme til å ta litt tid etter Kai Jørgen og vende seg til. Hva sa du? Litt sår i halsen etter operasjonen, kanskje. Kan vi få det en gang til? Jeg sier han trenger ikke å vende seg til. Jeg kan aldri tenke meg å leve sammen med en sånn fyr. Nei, der fikk du den. Men du med ditt nye utseende vil vel neppe ha særlig flere møte og spennende menn. Men jeg har allerede truffet en. Doktor Voxholt. Ja, da ser jeg ingen annen råd enn at vi slutter som vi pleier. Vi slutter som vi pleier. Ånden i lampen. Takk skal du ha. Og jeg ber. Det har vært sagt mye klokt om skjønnhet. Både at skjønnheten kommer fra, og at det er faktisk. Så finnes nok et sted midt imellom. At skjønnhet sitter i underhudshette.
vel ikke over på rød mann, gjør vi vel? Jeg var en tur på kino i går, og så den der nye filmen Mars Attacks, og det må jeg si, det var fascinerende. Altså, det er faktisk ikke så sannsynlig som mange skal ha det til. Så du tror på små grønne menn fra Mars, du altså? Nei, altså ikke det nødvendigvis, kanskje fra en annen planet, sånne gråvesener med store hoder og svære sånne mandelformede øyne og sånt noe. Men du mener at det finnes intelligent liv et annet sted i universet? Det er litt sannsynlig at det bare finnes her på jorden. Men det jeg lurer på da, så vil jeg følge med spørsmål. Hva er det de vil? Hilse på? Men hadde det ikke vært ganske smart da, og så bare skjente den land og sagt, hei! Ja, men kanskje de mener at det ikke er moden til noe da, det kan ikke det. Nei, så i stedet for så de blir noe lusker på oss, ja. Det er modent. Ja, men kanskje de forsker på oss da, i det skjulte, ikke sant? Hvis jeg så på baska intelligent, som du sier, og jeg er i stand til å reise 40 000 lysår gjennom universet, da burde de jo være så smarte at de enten slenger frem landet og sier, hei! Eller holder seg skjult. Ja, jeg har tenkt litt. Men altså, det er jo tross alt en del folk som påstår at de er blitt kidnappet av flyvende tallerkener, da. Ja, men det skjer jo bare i USA, ikke sant? Og det er jo bare tullinger. Det er jo klientellet i Ricky Lake vi snakker om her, altså. Hæ? Og alle sammen er blitt sugt opp i moderskipet. Ja. Og så er det noen som har borret hull i tennene på dem. Bumper dem ned igjen på bakken. Kanskje de er tannlegestudenter? Marsboerne? Ja. Intergalaktiske tannlegestudenter? Ja, ikke sant? Også vil de ikke øve seg på sine egne, ikke sant? For det gjør vondt, ikke sant? Så de flyvende tallerkenene er altså flyvende tannlegehøyskoler, altså? Kanskje? Så hvis jeg får vondt i en tann, så kan jeg bare oppsøke en litt sånn øde landevei i Mojave-ørkenen. Ja. Stille meg opp. Ja. Sånn, så blir jeg sugt opp. Så får jeg rotfylt en tann, og så BOOM! Til bakken. Ja, altså, det er kanskje lurer å holde seg til sin egen tannlegger, for han har jo bytter. Du, tidligere i vår samtale så nevnte du et eller annet om intelligent liv på jorden. Ja. Har du hørt uttrykket ingen regel uten unntak? Nei, Bobær, du får ikke vite hva jeg skal bruke den her ridepisken til. Det skal være en overraskelse i kveld, det. Hva er det som skal ha en hest? Det er litt da. Firmafestene til partygeneral Tomstad for siste gang, altså for i år skal alt bare gå etter planen. Skal vi se, der har vi hatter og løsneser, og så skal vi ha long til ballongdansen. Et øyeblikk bare! Kom inn! Hei, hei! Jeg er Einar! Så flott da. Er det alt du er, eller? Hva? Jeg bare mener, ta meg for eksempel. Jeg er Per Arne Tomstad, 35, happy, single og urettferdig overbetalt, og arkitekten bak århundrets hippeste firmafest. Jeg mener, hvis du bare er Einar, så er det ikke sikkert at du passer inn i schedule min akkurat nå. Nei, altså, jeg er Einar fra Einar Strip og Catering. Ja, men da, faen, du er jo kveldens høydepunkt. Ja, men ja, det blir jo ikke skikkelig firmafest her hos gutta Voice, ikke sant, uten at vi har et par nakne damer til pjoltene. Nei, men du, har du med deg skreppene, eller? Ja, liksom, så får meg litt audition her, ja, nå. Skreppene? Ja, altså, du har med deg noen bilder, jeg skal ha noe med store pupper, altså! Nei, altså, det er jeg som er Einar. Du vet hva? Det har jeg hørt før. Er det fra en film, en sånn, eller? Fy faen, jeg har ikke kjøpt på. Det er jeg som stripper. Ja, jeg prøver å overta det om at en av oss er morsomme, da, vet du. Ja, altså, nei, jeg kommer bare for å fortelle om noe som vi avtalte på telefonen. Einar, vi på catering. Du er mannlig stripper. Ja, bumpy du! Du, hva har du oss for? Du, tror vi har tenkt oss å toppe en fest hvor vi samler 40 kuekiser en gang i året for å være buddies med en mannlig stripper? Ja, du har bestilt, og jeg kom på flekken. Ja, men det er 4 timer til denne festen starter. Skaff meg en dame. Hæ? Nei, altså, det er bare meg. Det er derfor det heter Einar Strip og Kate. Ja, jeg har jo forstått det. Men altså, Sett deg i min situasjon, ikke sant? Her er jeg ansvaret for denne festen. Og så skal jeg liksom da, på et eller annet slags vis, prøve å toppe dette her ved å hyre på en mannlig stripper. Hvordan tror du folk kommer til å reagere på det? De kommer jo til å erte meg i seng. Det er jo aldri noen som har tenkt på å hyre på en mannlig stripper! Faen, det er jo genialt. Det er jo ingen som har tenkt den tanken der! Fy faen, jeg er
er det en partybombe! Ja, bang! Hold spillapparat, har du noen spesialiteter? Ja, når jeg har strippet av meg alle klærne og er helt naken, så forvandler jeg meg til en attraktiv kvinne. Ja vel, ja. Ja, når jeg bukker for applausen, så blir jeg fatt ild med mitt bakfra og trekker det ned. Og så slapper jeg av i brystmuskulaturen, så det danner seg to pukler foran her. Du er der, du? Ja, men det er veldig populært på kontinentet. Jeg vet det, jeg tar ikke av for det. Bare vent til jeg har strippet ferdig, så skal du få se. Ram-tam-ta-di, tam-tam-ti-du, ram-tam-ta-di, ram-tam-ti-du. Tum-tum-turei, rum-tum-turi, tram-dam-tralla, tru-tru-turi, tjo-hei! Åh, tulli-di, tulli-di, rutti-dutti-du, ram-ti-dam-ti-bom-fom-pi-du, shake it baby, yes, yes, ho-ho-hoi, tjo-bang, bom-tru! Se, så naken jeg er! Ja, fortsett. Ja, men jeg kan jo ikke bukke, for det er jo ingen applaus. Ja, ok da, ja. Hurra, hurra. Takk, takk! Sånn! Nå har jeg grepet fatt her bak, så nå venter jeg bare på musikken. På musikken? Ja, jeg reiser meg aldri før jeg hører Gamle Svarten. Kan du nynne den for meg? Ja. Gamle Svarten, beste vennen her i verden. Ja! Her er Kristian Stær! Her er Kristian Stær! Sorry. Nei! Hei, jeg er Einar! Nei, gutter, kom igjen da! Tomsa driver og forbereder firmafesten her! Kom igjen da! Her kommer du! Nei! Nei! Her kommer du driver her, kom igjen da! Borten da! Nei! Det er mer som er Bakstad-guttene. Vi liker ikke å dusje. Det er ikke det at vi har noe imot at andre menn ser på kjønnsorganene våre. Men, vi liker ikke å se deg selv. Det vi hadde for i kveld, så da gjenstår det bare for meg å si det er bedre å tenne et lys enn å forbanne mørket. Øystein? Ja? Øystein, jeg må bare si det til deg. Du er blitt i en hånddukke. Hva? Slutt da, jeg er like stor som deg jo. Ja, men jeg er også blitt i en hånddukke. Hva? Få se på hendene dine. Hva? Leven døven! Hva gjør vi nå, Rune? Ja, vi må bare gjøre det beste ut av det. Ja, men hva skal jeg si til familien min da? Jeg tror bare du får si det som det er, Øystein. De finner ut før eller siden uansett, altså. Nei, men vi som skulle på biltur i morgen og greier! Ja, men jeg tror nok at kona de skal kjøre da, altså, fordi du rekker ikke ned til pedalene. Ja, men tenk om du ikke vil ha noe mer med meg å gjøre, dette er jo krise! Nei, men som du selv som treffende sa det litt tidligere, altså, det er jo bedre å tenne et lys enn å forbanne mørket. Sa jeg det? Ja, vi bare gjør det beste ut av situasjonen, Øystein. Hva er det som er så bra med å være en hånddukke da? Du kommer sikkert veldig lett i kontakt med barn, ikke sant? Ja, jeg mener, ikke sant? For da sier de sånn, du spør, kanskje jeg skal gå den veien? Og så roper alle barna, nei, Øystein, gå den veien! Det der er det dummeste jeg har hørt. Øystein? Ja? Det er en løve bak deg. Ja, her i studio, ja, veldig tur. Selv om jeg har blitt en håndduke, så er jeg ikke helt tulling da, vet du. Men det er sant, Øystein, det er en løve bak deg. Dere må si fra til Øystein at det er en løve bak ham. Veldig for Greenpeace og sånn, og så er jeg for rovdyr. Nei, det er løvenes konge 14 ganger! Yes! Oi, ha det! Vi slår det litt.